I denne videoen skal vi se på hvordan vi kan kopiere tekst. Aller først skal jeg komme til riktig side. Jeg befinner meg nå etter forsiden, øverst på side 2. Der skal jeg senere ta og sette inn en innholdsfortegnelse, så jeg trykker Enter en gang, og så tar jeg Ctrl Enter for å komme meg øverst på neste side. Der skal jeg lage en overskrift, så da går jeg på Hjem, og så går jeg på Overskrift 1. Og som du ser nederst på siden, har jeg nå skrevet inn kopier tekst, og så trykker jeg Enter. Legg merke til hva som skjer på toppen her oppe nå. I det jeg trykker Enter, så går den fra overskrift 1 formatering til normal. Nå scroller jeg meg ned på siden slik at det kommer på toppen av siden, og hvis du synes siden min er litt liten, så kan du gå ned til høyre her, og så kan du klikke på pluss for å zoome inn, så siden blir større. Dette har kun noe med hva du ser på skjermen, og ikke noe med hva som kommer ut på papir eventuelt etterpå. Nå skal jeg vise hvordan man kopierer en tekst fra internett inn i Word-dokumentet. Jeg merker først den teksten jeg må ønske med å dra muspila over det området jeg ønsker å merke. Så har jeg mange muligheter å velge nå. Jeg kan for eksempel trykke Ctrl-C for å kopiere teksten, eller jeg kan stå oppe på teksten med muspekeren min, høyreklikke og velge Kopier. Det gjør samme nytta. Så går jeg tilbake til Word-dokumentet, og så passer jeg på å se innsetningspunktet stå riktig sted der jeg ønsker å lime inn teksten. Nå kunne jeg tatt Ctrl-V, og så limes teksten inn. For den observange så ser vi her nederst at det er et valg for alternativ innliming. Og her har vi flere valg. Det første, det er at vi beholder kildeformateringen. Alternativ nummer to, det er at man fletter kildeformateringen. Hva betyr nå det? Jo, i dette alternativet, der beholder vi fonten, der beholder vi uthevingen og lenkene fra den første teksten. På alternativ nummer to, der beholder vi den fonten, altså teksttypen, som er i det dokumentet jeg har laget, men vi beholder fet tekst, og vi beholder lenkene. Forskjellen er altså at vi ikke arver fonttypen, skrifttypen, fra den innlima teksten. Det siste alternativet, det er at vi får det som er bare tekst, eller ren tekst. Her ser du at nå blir utgangspunktet, så blir det slettet. Dette her med at det var fet tekst, og lenkene forsvant også. I Word-oppgaven hos meg så vil jeg at du skal lime inn alle disse tre alternativene med en egen overskrift. Da har jeg formatert inn overskrift 2 som forteller hvilke type innliminger jeg har av denne teksten fra internett. Og for ordens skyld så skriver jeg kilde nederst. Jeg skriver inn Wikipedia, som i dette tilfellet er kilden, og så skriver jeg i parentes årstallet og datoen siden er lest. Og i tillegg så tar jeg på å trykke på Sett inn, kobling, og så limer jeg inn lenken til den siden som jeg leste teksten på, eller kopierte den fra, trykker jeg OK. For ordens skyld er det to andre måter du kan lime inn teksten på. Du kan høyreklikke, og så kan du velge Lim inn, som i stad. Eller så kan du gå på toppen her, på menylinja under skillekortet Hjem. Der har du også tilsvarende muligheter for å lime inn denne teksten i Word-dokumentet ditt.